Skiler okkom nu, så ver vi tog någon följe, ver vi tog någon bötnon, och minst till jag levde tuga. Tog naje och blod, tog naje och blod, tog naje lov mitt känna. Stor och i måte kärleka, Tanveik og djevor styrkjena. I sanje frelsen du leier okkom. Vant djevor dordena, så ver vi tog noen flatje, ver vi tog noen bøtnon, og minst til ta lyfte tuga. Tog naje og blod, tog naje og blod, tog naje lov mitt kjenne. Tog naje godt. Tog naje og blod, tog naje og blod, tog naje lov mitt kjenne. Så ver vi tog noen flatje, ver vi tog noen bøtnon, og minst til ta lyfte tuga. Så ver vi tog noen flatje, ver vi tog noen bøtnon, og minst til ta lyfte tuga. Tog naje og god, tog naje og god, tog naje lov mitt kjenne. Tog naje og god, tog naje og god, tog naje lov mitt kjenne. Styrst du meg som boi etter der, boi etter der, jeg vil boia etter der. Styrst du meg som boi etter der, boi etter der, jeg vil boia etter der. Av alle feie, min dom, min største venn. Du jeg vinner Gud, jeg vinner Gud. Du møyer støy til styrke verdig. Styrst du meg som boi etter der, boi etter der, jeg vil boia etter der.
du med som boi etter tær, boi etter tær, det vil boi etter min Gud, allvalde feir, min vår, min sterke vendare. Du jeg vinner, min Gud, jeg vinner, min Gud. Du nøyes deg til styrke verden. Du hinnom veik og velge, han trøtt og medgjede. Du vet meg oppa, arna vant jo. Min Gud, allvalde feir, min vår, min sterke vendare. Min Gud, allvalde feir, min vår, min sterke vendare. Du du jeg vinner, min Gud. Du jeg vinner, min Gud. Du nøyes deg til styrke verden. Du hinnom veik og velge, han trøtt og medgjede. Du vet meg oppa, Ja, hej. Har du med? Oj. Jo, nu var det. Hej, välkommen. Och ett ungdomsmöte av Samfelagsstevnan. Deilt att sådja dikon, eller sådja dikon faktiskt. Jag tror just, men jag vet det möte i kvöld. Det var i 2 mån kan man säga. Vi får ha en löt nu samman. Så vi en dräcka månader. Och så vill han löta att han har det. Och av 4 lötene så får vi ta höra tala från Jakob Eli Österö. Jag ska lägga lötene i Herrens händer. Jag går himmelsk färger. Tack för att vi att du kan samlas till, att vi att du kan ha Samfelagsstevnan. Jag ber om att du ska sikna dessa stevnan här och att du ska tala till lockar i kväll. Jag ber om att du ska vara vi låsångsnån och vara vi talning av God. Sikna kväll du är. Till innan. Amen. Yes. Så vill jag synja. Jag syns bara. Jesus har funnet fri, du i blået din salfoar. Lider du nu, øjna og hans nøje si, du i blået din salfoar. Vers 2.
tuin pires funnen og tuin tunga strøy ui blåe tuin salt voar røyn Ram vi krossen og bein og tjern tui ui blåe tuin salt voar røyn ui salt voar røyn ui blåe tuin salt voar røyn ui glæje tuine kvult som gaven nu ui blåe tuin salt voar røyn Jesus kjemur sleppur vi du ta ui blåe tuin salt voar røyn Kanst du ta vi flui måe hans asjåsja ui blåe tuin salt voar røyn ui salt voar røyn ui blåe tuin salt voar røyn ui glæje tuine kvult som gaven nu ui blåe tuin salt voar røyn tuin salt voar røyn ui blåe tuin salt voar røyn ui glæje tuine kvult som gaven nu ui blåe tuin salt voar røyn Tuin synda klappning bort og saluita Jesus blåe ver røyn Lysins kjelda flydur nu av hesumsta Salu Jesus blåe ver røyn tuin salt voar røyn ui blåe tuin salt voar røyn ui pleie tuine kvult som gaven nu ui blåe tuin salt voar røyn Ja, så där går det en sangat rätt och en får höra tale från Jakob Eli, Österö. Fjäll med nu och i tøynet vær veit med og i tøynet stersk og hånd ta og i stormar reisast møte mer kan jeg finna lykt og fri tja ter
God du hever alt ui tøyne hånd, så mun skal suttja tu god. Finn tøy mun sa, vi Jesu brød, kjenn hans kraft, boja best og kjenn, ta ui stormar reisast møte meg, kan jeg finna lugg og fri tja deg. God du hever alt ui tøyne hånd, salmen skal suttja tu. Jag säger att ta stormar reisast. Ta ui stormar reisast møte meg, kan jeg finna lugg og fri tja deg. God du hever alt ui tøyne hånd, salmen skal suttja tu god. Ta ui stormar reisast møte meg, kan jeg finna luft og fri tja deg. God du hever alt ui tøyne hånd, salmen skal suttja tu god. Salmen skal suttja tu god. Ja, så kommer Evangeliska att tala då. Och jag ska sluta till att vi tar bönarum, och det och nu kan jag inte här, gänga helt atter, mina vinstre, så lyckas som gör ni och dutsen där. Här sitter några folk. Så det här går allt färre om det. Ja, så görs väl Evangeliska. Ja. Onkel kan kanskje komme over vatten og sette på her, hvis man betorer oss. Ja, takk for at jeg kunne være her i kveld. Og jeg ønsker at bedre nækka i rådegods og vevne til at her kan være til sikning, og onkel kan få nækka ordentlig godt på sur. Og jeg kan fortelle først om kjølvann at vi kommer til Klaksvik, og det er i Østøre. Og som baden vokser opp i Rasiradal i Kalsøytene. Og her var det en hending som gjør det her. At jeg kan si at det var grunden til at det stand til kveld. Det var en hending, og jeg var bare 5 år gammel. Og det døde en kona i bygden her som jeg var. Og så skulle hun fælle græver, og her var hun ikke kyrkjær, sier det alle. Og så skulle vi fære til hus her. Og det er så mye lengst siden vi fører i hestavåkne. Så kom jeg til kyrkjen her, og jeg minnes jeg at det var næst fremst av båndje.
Og så sier presteren noe her, som kanskje nesten ikke løy å si langer, men som brøtte mot løy fullkomlige. Han sier så løs, at nå er den konan deg, og hukte ned av kistene, så sier han at hver er hun nå? Det er 2 plass vi kan være i, der vi dødja. Og dette ble øyelig for meg å høre, som så litt en drong. Og jeg fikk å sanne til at årgods kvassa i noen tvojeges vår. Det var akkurat som jeg fikk og spjøt i nøy med. Hver skal jeg være? Det er i dødj. Vi rønte at jeg slipper undan spørningen noen. Og jeg tenker støvet lettere, hver skal jeg være? Det er i dødj. Men om jeg sier hvordan jeg så gjør det, så slapp jeg ikke undan spørningen. Jeg ble vi å hokse, hver skal jeg være? Det er i dødj. Jeg ble sindre eldre, og det første som jeg hoksa om, det var det at jeg skulle røyne at jeg forbedre meg sindre. Vi rønte ordentlig av et eller annet alvor. Jeg kikket meg ordentlig vel. Hvis jeg doner i kveld, det var ikke hva det kom fra. Men det mye. Og jeg rønte jeg kikket meg vel, og lette noen ting av. Og ikke likva, og ikke stjæla, og sånne ting. Men det virker som at jeg kom og gatt jeg mal. Jeg kom ikke mal. Og altså, det er ikke det jeg skal si at når jeg ringte om det her, at man røyner at kikke seg vel og leve pent liv. Men det kommer litt her, jeg var gav nok til mannen, så virker det som jeg kom ikke mal. Og om jeg leier noen ting av, så følte jeg ikke til at jeg finner fri ved god. At nå visste jeg at jeg kom til himmels. Og jeg bartes ved etter, og så narskes teenagere herrene. Og jeg ville etter her vite hver vær til livet var livet. Og så bartes jeg på lenge av tog, og så jeg hørst etter her at jeg møtte noen at han så tror at Jesus skal bli frelster, men jeg visste jo ikke om til hva det var å frelster, så jeg slett ikke prøvd det. Og hvordan blir man frelster? Så jeg hørst etter her at man skal trykva Jesus, og i lenge da jeg har et problem, det var etter hvordan jeg skal trykva. Og jeg fokuserer på trunna selv, kanskje ikke på Jesus, men på trunna, at hvis jeg trykker ordentlig, så blir vi frelst. Men det hendte jo ikke, jeg lykket alle mine løyve, og jeg følte bare langer nye, sa at jeg var skvett. Jeg vet ikke hva det er det i dag. Det vet jeg simpelt enn ikke være nei av min synd, men så kvelden, så ble det så alvorlig at vi mer at hjemme akkurat skje, er en syndere, og er ikke gøy nok å komme til god. Og da kom jeg til verset til meg, som kattler av navn her, han skal være frelster. Og så ærlig som vi er, så sier vi god, at jeg er jo ikke noe sterske trygg. Men det er to som sier, at han som kattler av navn her, han skal være frelster. Så gjør jeg det kvalt, jeg bakte mine knø her, og sier Jesus, jeg har et problem. Jeg er en syndere, og jeg er ikke gøy nok å komme til himmel, så vil du komme inn i mitt liv. Og i så må løte jeg åpne i min munn i fri Jesus. Opplevde det som stender i Bibelen, at vi hjertan og tror en rettvise, vi munnen og hjertar en til frels. Jeg virkelig opplevde det, at Jesus kom inn i mitt liv. Og jeg fikk fullkomna fri. Alt som jeg strust ved, for jeg nå av himmelen, til å lukke som hver fullkomlige. Og jeg var så glad over at nå er jeg klar å komme inn i himmelen. Og jeg vet ikke om mange sitter her som kanskje ivast og hver du kommer til livet livet, men du pjøvst ikke ivast. Men så hvis jeg husker at hva var det som hendte ved meg til kvølte, til jeg innrømmer meg til
jeg var en syndare, og sier det virkelig pur ærlig for Jesus, jeg har bruk for hjelp. Hva var det som hendte? Og for det ikke var så langt å forklare det, så har vi bygd kort en mynte på her, prøv å kort en mynte på her, og viser så vel hva hendte. Det er faktisk hatt som hendte. Jeg får og gjør noen til å trånke post. Jeg husker man bruker en liten løte i kveld at det er affære gjør noen til å trånke post. Og øyne hvor det så ringt for gjør noen. Hvor er det så ringt affære gjør noen til å trånke post? Og jeg får lese i Lukas 18:20 at det her. Nå leser vi i Lukas 13:23 først. Det handler om at det trånga porset. Og jeg vil si det først, så alt skiljer hva det var snakk om. Hvis nå sier at tid til færre, sette kom 4, er ganske vittne for 100 folk, eller ganske 200, så er det kjøtt funnet til at vi mennesker vil ha et kjempeproblem som gjør det ometelig trobult å komme til å trånke post. Det er det kjøtt funnet til. Og det er for å lese om det, og hva problemet og jeg vågner jeg kan gjøre det pura grøtt, hver ligger problemet, hvor er det så ringt at komme og gjøre noen til å trånke post. Jeg vågner virkelig jeg kan gjøre det pura grøtt. Og så skal jeg lese det. Og han sier vi han, Herre måtte være far som var frelst. Da sier han vidt deg, strøyest for å komme nå med trånka postre, til mange sier til hun skulle røyne og komme inn og ikke kunne. Fra torre stund husbøndene i Røssi og stånd ditt nær, til ta for å stand utenfor og benke på og sier, Herre, let dere opp, ta skal han svære til hun, jeg kjenner til hun ikke kveien til dere. Ta skulle for å si, vi åt og drukke for egen tøynen, og til lærte jeg gøten okkar. Men han skal svære, jeg sier til hun, at jeg kjenner til hun ikke kveien til dere. Færre bort fra meg, alt tid som gjør det overrett. Ta skal være grater og tannagrusl, ta de får så ikke Abraham, Isak, Jakob og alle profetene rydgjegods, men tikkun sjølv kasta ut. Og Herren var sikkert et året som du har lyset. Det er særlig et uttrykk som jeg vil vitcher her i kveld. Det stender til mange sier tikkun skulle røyne å komme inn og ikke kunne. Så også jeg kanskje onker sitter her i kveld og til røyner å komme inn i tranka post. Og det er kanskje en avgjørende løte som vi er i kveld. Vi er til øyne av tøymon som ikke kan, eller vi er til en som kanst. Og jeg vil gjøre det i kveld, og en gøyre hvordan du kanst, og så kanskje lukke som benda etter her, hva er det som gjør at det ikke kan? Og jeg vågner virkelig at det kan være så grønt, og skilje det ordentlig godt. Tøy, jeg får takke et døme om 2 menn som bare rønte å komme inn i tranka postet. Anna klarer det, og Anna klarer det ikke. Alt det kan ikke være grøyere. 2 som prøver å komme inn i tranka postet. Anna klarer ikke. Og vi får lese om det, og til Lukas 20, Lukas 18:20. Og let dere lusta vel etter som Bibelen sier. Her stender så løs, og let dere høre at nå røyner seg mennene kom inn med trånka postet. 2 menn før nyan i tempelet av bya. Annar var farseere, og annar tattlar. Farseeren stod for sjølvan og be så. God, jeg takker til at jeg er ikke som andre mennesker, rånsmenn, åretvis, hårkattlar, etla ta som hæsen tattlar. Jeg fastet 2 for en vikna, jeg lærte tøtjent av alle inntøkkemåyene. Tattlaren stod lengt borster og ville ikke så mye litt opp eier sin mot himmelen, men slå seg for brøst og sier, God,
vær mer syndara nøyer. Jeg sier til dere, hesen for rettforstjørt atleus, og hin ikke. Du øyne kvar og sett seg sjølvan høgt, skal være sett lagt, og tann og sett seg sjølvan lagt, skal være sett høgt. Vi hava et brått og skriftene om 2 menn, som rønt jeg kom innom trånka poster, annar klarer det, annar ikke. Dette ser alvorligt. Det et ting som skulle hitte etter, til at personer som ikke klarer det. Og jeg må si at det er noe som jeg selv har opplevd, som en av den største foreningen for jøkken til trånka poster, det var det også ikke mer. Jeg struttest opp at han maten, så det ikke blir til å komme jøkken. Og nå vil jeg vise at det som problemet. Her sier farsieren, jeg tar ikke til at jeg ikke som andre mennesker, rånsmenn, euratvis, hårkattler, etlatas med som tattler. Det som vi sier her, vi har en mann som sammenlukner seg ved andre mennesker. Og det ikke de som ved søgene med, som jeg skal sammenlukne med vi. Om jeg ikke bedre enn nabek min kjem mer, etter at han som sier til søgene mer, det gjør mer ikke rett til himmel. God sier i året søgene at jeg skal sammenlukne med vi lovgods. Det tog ikke bøyene, så ångat jeg løy, ångat jeg stjåle. Og ikke for en færre sammenlukne med vi bågods, så ikke at det en syndere som har bruk for hjelp. Og det mange mennesker som jeg har møtt som sier etter, jeg legger meg øyne ved å behandle andre mennesker vel. Ikke gjøre noe skoft og ikke ligge og stjæle. Og jeg kjenner til at jeg tar så vidt deg, at jeg halter hette veveren i jøkken til trånka post. Og ta klarer man ikke jøkken til trånka post. Ta vi så takk om tattleren. Han sier så løs, han stod lengt bort og ville ikke mye som litt opp eiesøyne mot himmelen, men slå seg for brøst og sier, god vær meg syndere nøyer. Jeg sier til dere, hesen for rettforstjørter til hos, og hin ikke. Tog øyne kvar sett seg sjølvan høgt skal sett lagt, og tannet sett seg sjølvan lagt skal sett høgt. Hoksar det til at kunne fære rettforstjørter til hos, at alt vi som sitter inne kunne få rettforstjørt til hus, hvis vi kommer her til at innrømme at en synder som ikke går nok til himmelen. Og dette virkelig at det trånka poster. Dette virkelig erfære, og jeg må kjøtt lenka løyve. Dette det trånka poster, hver åkken vil si at det en synder. Og jeg er det daglige løyven, hver vil si at jeg har ikke feil, og jeg ikke går nok. Men hoksa seg til at innrømme til at jeg en synder, og så få rettvise gods. Til nækas så størst. Og dette har vi opplevd tid, at oppleve rettvise gods, for fri vi god, og glede med å slippe inn i himmelen. Og rettvise gods, til en personer som heter Jesus. Og lett meg si at det er pura grøyt, at det ikke annet som helter, da vi kommer fremme for en rettvisan god, utan personer i Jesus. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg ønsker at alle inni her skulle oppleve etter at kunne fære jokta trånka porstre, at oppleve Jesus som er veldig frelser og herre. Ikke bare noe utvarst, så jeg kommer akkurat også om noen drang som er spurt i arbeidsplassen. Han kom for å bo her, og man var tryggvante. Så sier han nøy at jeg er ikke tryggvante, men jeg er ikke tryggvante, sier han. Ja, han var ærlig. Så sier så gang du ikke har møte, ja. Jo, jeg pleier å spille om til 4, det pleier jeg. Jeg har sagt at ja, men det ber til at jeg har lot i et arbeid. Og ikke antall i en arbeid. Men her snakker vi om å være føtter av nødjon, for jeg tjøk noe trånga pors. Ta det noe virkelig. Og det underfullt å oppleve Jesus tid,
affär och jakta trånga på så är mycket så är ju syndar. Jag har uppeborg det om Guds, men nu är det Jesus som kom med. Och jag bränner mig efter att skilja ordentligt evangeliet, ordentligt grönt. Och det är imska händingar vi har löven som lysat ordentligt väl. Och det var en händing som glädde mig öjligen. Hur så väl hon lust i evangeliet. Det var en kväll vi var ute. Vi gick hos Rose i evangelien. Så bänkade vi på i en huset. Men det var inte inne. Och så bänkade vi flera för, men här var inte inne. Det var inte svär. Så vi var framme till huset och tar det inte långt in. Och att jag från stället. Det kommer en liten dronker här. Och rennande in och han spyr vad vi gör här. Vi sa att jag vet att jag snackar med mamman eller pappan här. Men det var inte inne. Så säger vi han, men bors till er. Nej, jag bygger vi säger han. Men jag kan gå för in och löjta om jag är inne. Jag huxar, ska du för att löjta? Du bors till sker, alltså. Ska du för in och löjta om jag är inne? Vi stod här i gången, nu får han in i köken och så in i kammar, bänkar på. Jag är inne och ropar atlastes. Alltså, det viskar akkurat för oss som han bor här. Och så kommer att lagen och säger, nej, han är inne. Så en av vike satt nu, för det in i samma hus. Nu är folk inte inne. Så får jag fortälja för Taimon att vi var här för en vike så gärna. Da kom en dronker rennande in her, og det visker akkurat som han bor i her, men han sier han bor ikke her. Og så hvordan ser dronkeren ut? Så forklarer vi for dem hvordan dronkeren ser ut. Og så sier mamman i husen, og her som dronkeren, at det spillekameraten til sånn og tjokken. Skylder dit. Det var tøy. Han følte seg hjemme. Så han var spillekamerater til sånn og til hjemme. Og hvis jeg kan bruke på et aktivt språk, spillekamerater til Jesus. Og tøy kom jeg følge meg hjemme i himmelen. Og det ikke annet. Ganske onker for å være i himmelen, vil jeg slippe inn himmelen som kikker seg bedre enn jeg. Men god til sagt treiden er hvert du gjørst ved Jesus. Og det så alvorlig tid. Det stender ikke direkte på uten etter her, men jeg rønte å forklare omkring etter at hokse tykker til og en dag for jeg vet ødla standa fremme for en rett som god. Ødla. Og han for å møte omkring etter ikke om vi var bedre enn omkring annar, men om vi var fullkommen sambarslåna. Og nå hokse jeg etter her. Vi måtte vi komme an. Ja, god kan si av meg, jeg vet du var ikke gøy nok. Du slipper ikke inn. Jeg får kaste det i en av en eld. Men så får god å si, men hva skal jeg boja, jeg vet Prøv å spørre Jesus. Han stender her i bro. Jeg spør Jesus. Så venter jeg meg med Jesus. Wow! Det viner ikke mer. Jesus. Jeg kan få til han. Jesus. Wow! Takk for alt du har fyrt med, og alt det som vi tar sammen. Det er god ser hattar. Mot forhold ved Jesus. Så kan han gjøre båt til alle enklaner. Lært horene opp. Jeg vet kan komme inn. Sammen ved Jesus tar viner. Det er lantar male evangelien. Tutt forhold ved Jesus. Og jeg vågner virkelig at alt kunne skilje etter her. Ordentlig vel. At det bæra jøknon Jesus. Det bæra jøknon Jesus vi kan få ekgang til himmelen. Og alle vi som sitter, hvis vi innrømmer det, at jeg en syndere, jeg har bruk for Jesus. Så vil jeg nevne etter at ångte grunner vel etter Jesus, at bæra vittna, bæra kjennes ved Jesus. Det er øyelig størst for meg nå. Det har blivit større og større. Ångte sier personer at tror du er Jesus,
Og så kan man løytesgjøre til bæra vittna. Vet at ikke hva Jesus sier om hatt der. Han sier til ham, og en som kjennes vi med for mennesken, skal jeg kjennes vi for fægermøynen i himmelen. Så størst det å kjennes ved Jesus. Hokse deg til i himmelen, Jesus sier at her jeg ærlig. Jeg kjennes ved han, og for pappa som i himmelen. Det vil si at at jeg gav til Jesus, så gav til god med. Kan det være større? Og jeg finner jo et rykt løy sammen med god. Og det som jeg har tås om nå, en løte, det handler om å begynne et antallet løy rett. Hvis vi ikke begynner det rett på handamaten, så kommer alt hit å misennast. Vi må begynne det rett. Og det er færre jøkken til trånka postre, hva vi sier, Jesus, jeg har bruk for hjelp. Jeg har bruk for hjelp. Og vi lukker som enda vi at tenke sammen om etter her, jeg har holdt dem til tøyene nå, at hvis det er noen som sitter inne her, du kanskje er noe frelster, og du kanskje husker hvordan vi løver ikke mer fremover. Og en dronker som vittnet vi sier til at det var så ånsamt å være frelster. Han sa ikke noe spenning i den tryggvand. Så sier vi han at jeg har haft et spennende liv sammen med Jesus. Og dette fenger jeg han. At det blir til, jeg har et spennende liv sammen med Jesus. Og tog vil jeg tenke et vers her, til som fylkes med Jesus. Det stender i 17. Petersbrev, 1. kapittel, 11. vers. Tog jeg hentet hatt skal tekke rykelig av å give en innganger, og jeg vil rykje Herre og frelser okkar Jesu Krist. Bibelen snakker om at jeg som godsbad kan få en rykelig inngang. Altså ikke noe som jeg bare kommer kjælige til, men en rykelig inngang. Og i 17. Petersbrev, 1. kapittel, standa 20 vers, hvordan jeg skal gjøre. Mitt annet stender her, at jeg skal lette meg øyne ved å gjøre noen ting. Og jeg må bare prætika på det ærlige for tykken. Hvis det ikke taker Jesus i alvara, så får jeg ikke få etter som er en rykelig inngang. Taker han i alvara. Og jeg minns at min unge dømen, jeg tar seg ofte om at taker med Jesus, så får de billettene til himmels. Og jeg husker om det har gått i gavst av prætika på handamaten. Ikke betrakta Jesus, men en billett til himmels. Gå ut. Betrakte han som han er. Og en gavan vin som elskar tykkun, vil tykkun det beste, han vil fylkjas vidt tykkun, og han er en spennende viner øya. Det er et underfullt liv og øya, at øya en gavan vin er fylkjas vi. Sjålande, ta i tæst her i olvar, blir en billett, men ikke gå ut, ikke kattlan for at det er ikke mest, men kattlan for det som man er, og en viner som elskar tykkun, og vil fylkjast ved tykkun. Og nå får jeg komme på en enda. Det er ganske hørst å si at du må legge tykkun øyne vi. Jeg har jo noen venner om måtene, så leser jeg 20 minutter i Bibelen, en for lærbøys, og prater vi godt, og teker underverk. Jeg vet det, jeg må teke meg sammen. Det er ganske hørst å teke seg sammen. Men å få spennende antall liv kjører man ikke alltid sovende til. Og nå er jeg en av de personene som har vært nekk i havn og sommer. Og til ikke jeg fri om vilja, til var at jeg fikk en større skeia og lige landsjøgrøsene. Og her la jeg trutja viker til det kom holde termen kommer. Og jeg fikk nekka så fantastiska hjelp fra ødlom mennesker, laknar for en uimi operera, sjukrasistrar, fysioterapeuter. Og jeg også, hei, jeg ikke tykker med åtres hjelpene, så står vi ikke her. Det handler om å takke med åtres hjelp. Og det her, akkurat stoltløy, kommer inn, vi vil ikke takke med åtres hjelp. Men så en dag så kommer en fysioterapeut til meg. Vi sier, nå skal du reise til sannsyn. Nu skal du reise til sannsyn. Du skal ikke bli via litt til sannsyn. Nå er du gjør det frisk. Nu skal du trene. Ta punt i bøtjen, og jeg skulle begynne å genka. Jeg best nå var litt kjent.
Men han sier, nu skal du teka det saman, det genka. Og vi tar bruk for det som bavon, dit. Ja, teka med Jesus som frelsare, en oppgave som vi må eimot og konfire, at det er bare han som kan gjøre det. Og så skulle vi teka Jesus i allvara tid. Og så vil jeg enda hvis en uttrykkene som vi fikk ned i Torslandet. Kanskje at det for å gjøre at onker her for virkelig å få luft under vansjen her. Jeg var tinsrid. Jeg har bønnet høy noen sammen vi har noen fra Orlandet. Så sier han, jeg var en vanlig møtegengare. Jeg helt det var mega vonsamt. Det er helt det virkelig. Jeg har sett meg attast av bank. Og talan Leo, Liva Syntja, Leosater. Efter av møtet, Leosater. Så jeg spurte godt. Altså, hett av meningen vi er tryggvande. Jeg kom og møte Leosater, og så han sier til at da jeg leie meg sång til kveld, da har jeg en dreim. God kom til meg. Og han spurte meg bare en stuttanspurning som fullstendig har brøtt mot liv. Han spurte meg hendt spurningen, will you be a fool for me? Det dette brøtt i øysene mot liv. Jeg stod jeg søtja at jeg stolt. Jeg bensje for hver for at jeg sier hvis jeg vittner. For onkra grønne etter meg. For onkra sier jeg tog meg ikke trykk var Jesus. Jeg var bensje for i ødlom. Jeg ville ikke være fool for Christ. Så gå ut hit. Er du avfrelst det så bagte for Jesus. Innrømme at du er den syndere. Så først du ikke å trånka pors. Og er du en frelste syndere så tek Jesus i allvara. Og Jesu navnet sier, God velsigne deg kunne alt sommer, for Jesus er skuld. Amen. Ja, nu så det kom. Takk for en gåan og alvarsom bådskap. Og jeg alltid vil nødt til å høre om at Aloisa at bønarommet er 18-4 teppene her bort nær. For jeg er endelig nødt til at det er en alvarsom bådskap i det hørste kveld. Og så også lykke at ja, at enda med en verse som kom til mig, men jeg satt lortet og til sender i Johannes Evangelion, kapittel 5, vers 40, og det sier, Sannelig, sannelig, sier tikkun, han som hører årmøyt og tror hånden og sender meg, hever evet liv, og kommer ikke til deg, men er ferdig i rom fra deg til liv. Vi har til enda seg løt. Jeg har gått tørste for den bådskap som går fram i dag og god, og jeg ber om at om dronker inn hjemme nær som ikke var som ikke vil tilkjenne avgjør at jeg gjør at jeg kveld går god. Jeg ber om at du skal sikne drekke munnen som vil nå, og kveld du bor her. Amen. Ja, så vil du en pausa av halvann timme, så jeg vil begynne 5 minutter i 12 vakter. Skal vi synge? Filip, ja. Vi synger Borvers.
Några drangsne fest. Sen vi Tu heila vår Herre og konkurre. Skal jobba og til vi at det var jakna fire tær som alla du naks det heila er god när vi när det ska för tunga ena fiskal jobba och till vi att det var jakna fire tär som alla du naks det heila er men vi när det ska hela vi är god. Halt vi satt løtt ner. Vil jeg så ikke. Yes. Hesa løttene så får vi til å ha en vittnesbord fra, det var faktisk 2 vittnesbord. Det var først fra Herman, som gjør en vittnesbord. Og i midten her på den her så kommer Anna, jeg synes jo en solsang, og så kommer bitten av oss her med vittnesbord. Og så får vi det at Sintja, neksa. Ja, jeg halte, ja. Hör gång. Gör en glädje Jesus han är här. Han når prisen ner. Sätter högt och jag vill. Valt hans söjna skall. Och hans rättvise. Gör en fylla skall. Jag Guds mått i jord. Man vill öppna sig och Guds större kärlek med blod det har med gör en glädje Jesus han är här. Han tog prisen ner. Sätter högt och jag vill. Valt hans söjna skall. Och hans rättvise. Gör en fylla skall. Han Guds mått i jord. Man vill öppna sig och Guds större kärlek med det har med Herrans vald du sucha skall och ombröjdas vid Guds kraft. Sen
Immanuel, Gud vi okkur. Verdur, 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 Immanuel, Gud vi okkur. Så sørst for nær, verdur. Verdur, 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 Immanuel, Gud vi okkur. Himmelen nu åpnar seg, og Guds større kærleikje vetter ut i beheime. Herrans valden suttjas kraft, og ombrøydas vi Guds kraft. Det sin dævor Herren. Jesus Krist, nu också om att förtog, gavs det till därgen, gjordes till spår, natur, du en gava häver gripen med, en så hungrig för männu. En så hungrig för männu. Att du nu är helt i att han kross som bebär. En mot dörr av varje hjärsta vändes du i mig. Allt du rätt är kanske, allt du ville geva mot liv. Nu erst du upplyftur till det högstotor, himmelsens kongur, här köttet skall stå. Vänna gör, här kan ni eisne glias dom, jag tog hon halta mig nu. Du kan halda mig nu. Att du nu är hit i att han kross som det bär. Ej mot dörr av varje hjärsta vändes du i mig. Att du rätt är kanske, att du ville geva mot liv. Terre sier ta, Terre sier ta, Terre sier ta, min God. Terre sier ta, Terre sier ta, Terre sier ta, min att du nu är hit i att han kross som det bär. Ej mot dörr av varje hjärsta vändes du i mig. Allt du rätt är kanske, allt du ville geva mot liv. Ja, så får vi ta höra vittspår från Herman Färre och en solsang 18 från Anne.
Jeg heter Herman, jeg er 60 år gammel, og jeg vil feie en vittne for tikkene at jeg er en frelster synder. Og det er absolutt ikke av meg selv. Det er bare av Guds nøye. Han sendte sånn sønn, nye reser gjør, at dodja, og Golgata krosset, her han ble hoflangtur, torna krona og høtt, kjøpte meg ved blåe. Som unge med over, så sa jeg mine støv I Rambranon 3:23 stender ödla synda og taima fattast dård Guds. Og det er pura naturligt at ivast, men løgn også, så har vi alt som ivast. Tog at ikke med ved dem. Tog at jeg har vita at det som stender I hessebøk til sannløg som vi hørte møtt noen Aron at det utblåst av Gud. Og som det stender I Rambranon 29, som de fleste nok av oss kjenner, Til vi munnen og gjottar Jesus som Herre, og trus du I hjertan at Gud røsti han opp fra hinnom deg, så skal du være frelstur. Til vi hjertan tror øyn til rettvise, og vi munnen og gjottar øyn til frelse. Og så stender det I vers 13, til hvert han, vi kallar av navn Herrens, skal være frelstur. Og da jeg som unge medover valgte at heke med Jesus, så hendte det som stender I 17 Korint 5, vers 16. Om tog ein I Kristus, han nødje skapninger. Hitt gamle færre, ta I vår nødt. Jeg ble født av nødje. Men kjølt jeg som unge med tøk med Jesus, så var jeg kølna og andalige lunch. Jeg har livet et sånt syndafullt liv. Jeg synder kvant det. Og det ikke lengst siden at jeg var I kristna stå. Da jeg var I kristna stå, så følte jeg det. At Herren, han halet meg til meg. Da jeg følte meg høytan inn I. Det var som om man sier ved meg, følte du ikke hjemme her? Og så han til, har vi sett meg alle I det Herren. Og jeg vil ikke skammes ved en djøvling. 17 Timotheus 8, vers 6. Til Gud gav okkom ikke anda måttløses, men anda kraftar, kærløyga og supprøses. Skammas du ikke vid vittnesboren om Herre okkara, etla vi med, fenga hansara, men lui ilt vid evangelion I kraftgods, som frelst I okkom og kalla I okkom ved heilun kalle, ikke etter verskon okkara, men etter tui, som han sjálfur hei sett seg fire, og etter nøyene som okkom var given I Kristi Jesus fra evigen tøyen. Men nu våren vi åpenbering frelsar okkara Jesu Krist, hans herra, som gjør det deian til åndsjes, og vi evangelion førte han fram og gjøse liv og forenlega til at boa evangeliet gesetter, pratikere, apostel, lærere og hedningene.
i årtoknen 3-5 stendur lyd av Herran av öllum hjertatøynum, men lyd ikkje av vit tøyt. Som eis ble nevnt i møten av Aron, så det virkelig en stolt løg i menneskene. Vi vilja klare oss själva. Men jeg spyr det inni her, om du øyer Jesus i hjertet. Og hele anden bor ut der. Hvor vil du så klare deg selv? Hvor lyder du ikke bare av han? Han elsker det. Du har godsbaden. Han ønsker det beste. Psalm 41, vers 5. Tøy tu vån moin, Herre, Herre, alet mot, fra tøy var ung. Ja. Tøy var sommaren, tøy var leier som repta, 16-16 løvne. Og en levlåtekare av min holdte, han nevnte nok så ofte til at morgendavren, han ikke lovar. Og dette har vi også rann jeg om. I Ezekiel 18 vers 23. Skulle jeg haft glede av at hin godløse dør, sier Herren, Herren, man ikke heller ha glede av at han vender vi fra løysøyne og liver. Og så i sista verset, vers 2, enda tekta, tog jeg har vi ånga glede av at nekar dør, som Herren, tog jeg har vi ånga glede av at nekar dør, sier Herren, Herren, vende tog vi, så skulle til liva. Og det nekker inni her, som ikke uttikker med Jesus. Så vil jeg ikke at jeg kan ta med honom. Det beste er han jeg kan gjøre gjørst. Morgendaren er ikke lovar. Amen. Hej. Var är det från? Är det från? Hej. Ja. Hej, jag är Anna. Jag är 16 år. Och jag blev spurt om att ha en solsang. Och ganska si också just nu. Och jag kan säga att det första månaden har vi också nog snackat om liksom att stora och kvarta mäster och liksom kvarta är stora för det. Och så har vi också nog snackat om att som ett människa så står det för kvart andra halta och hur jag klarar i mitt liv och är nog gå och jag accepterar ju höjderna. Men så kommer jag också med den här chansen som mamma ville skriva för några år sedan, eller för flera år sedan. Och jag helt hans reagerar och tog valde jag sin hand i kväll. Och jag har som heter minne också om verset i Filippbrevet kapitel 4 vers 6 som är ett öliga känt vers men det är säkert känt för en grund. Och här ständer stora om fyra lät ju ödlon till som tid inte komma fram för god i avkallan och bön vid tök. Och jag också bara lugar mig kvärt man hever om man stora om vindfolk eller om familj eller om det själva eller om god ända så kan så alltid komma till han och det. Ja.
trist. Spyr jo i vist. Ui kvært rætt og kvært skoft. Hvor kan man sia? Kjenner jo i frien som vi sinja harst og knøvun og nirøpe gjemek fort. Tu sin samme alltid moi fægir som heldur og med høyast det kanska oi kjenne frie men själve og renne hui moine sturan hui moine niva ta erst tu trigur släppe mer oi glöjme mig oi noi tu släppe mer oi god hissame tu så tryggvor kan gjøre det samme gøtan myrsk og byran tom du han samme og du ljøse som viser meg veien og byr vøyna litt tu vi mer du stig samme alltid moi fægir som heldur og med høyast det kanska kjenne fri meg själve og renne hui moine sturan hui moine niva ta erst du trygg hvor släppe mer oi glöjme mig oi noi tu släppe mer oi god hissame kvillan oi terre så gå som sommar och fotlarna ljau hjälp mig att fästa mot dig att här tu tillsamme alltid moi färger som heldur och med höras det kanska känner fri mig själv och renne ui moine sturan ui själv vi mer släpp mer oi glöjme mig oi noi tu släpp mer oi god hissame god hissame god hissame ai tu släpp mer oi tu släpp mer oi Ja, takk for det. Til veien. Og vi får ta og synge. Ja, jeg sanger nå, og en bytna kommer her med mitt spor. Så ja, velkommen å stykke opp, og så ta og synge det samme. Kristus heldur fast Ræsting heiar motes veik Han heldur fast
Korsi at verja bort, kjenner kvarja last, og hjärsta fyllt av sorg. Han helt fast. Han helt fast. Han helt fast. Tog min vin och älskar mig. Han helt fast. Fröje Gud sin frälste Kristus heldur fast. Kimstein søyn han bæren ber, han heldur fast. Brøsta batsut fjolgar han, og til gynta sast. Durskjeptur ik blåer han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Tui mun vinor älskar mig. Han heldur fast. Fire med sitt liv han gav, Kristus heldur fast. Utstryka mot skuldar bra, han heldur fast. Trestur fere salmoi sam, gengi honom mast. Kommen heiman så kärska, Burstur bein mojla. Han heldur fast. Han heldur fast. Tui moj vinor älskar mig. Han heldur fast. Heldur fast. Han heldur fast. Tui moj vinor älskar mig. Han heldur fast. Framom kom, framom skapta natur och förja om alla vuisund och människorna väl. Var en näka värvar hon tuinställ. Mother Uige, vårs kongar
her Ikke du kan metas jag Kroppsbestor vi grötar lat och te Du loj du gavst Att då jag fyr med En så rosan Knust och traka Att här du bar Och valde med Fram mötvälden Fram kvön kom Fram täskapta natur och börja att vara som de människorna vär Var en läga värvar Fram möt rujtje Kvars konkarra Fram ta väkra Och i världen vår sär Och allan rujtdom och vire her Och inte to kan mätas jag Kroppsbestor vi grötar lat och te Du loj du gavst Att då jag fyr med En så rosa Och knust och traka Allt det du bar Och valde med Fram och Kroppsbestor vi grötar lat och te Du loj du gavst Att då jag fyr med En så rosan Knust och traka Allt här du bar Och valde med Fram och Ja, tack för det. Syns så väl vi. Så nu kommer bytna att ha mitt spår. Jag var just. Hej tid. God kväll. Jag är ute bytna. Jag är Onjuar. Jag kommer ur Foklafyrre. Och jag kan vittna till för tycker att jag har en flesta sal. Jag tycker att Jesus står i för mig. I juni kom jag åter ur Englande. Att han har varit här i 9 månader. En bibelskola. Och här fick jag otroligt mycket kursur. Ja, en sån tog här man inte kan förklara vid åren hur man fick kursur. Men här lärde vi ett öliga mycket om mellan annat gamla testamentet. Och på en eller annan måte så har vi det alltid viskat inte torresligt. Jag vet inte hur tid det. Men sjön, det här spännande söver och allt möjligt. Men jag vet inte vad det är. Och skit är bara inte mer torresligt. Men av som skolan så fick vi ett uppgave att läsa Jöken Bibeln. Och på hesser normala. Och det har gjort mig otroligt gott att läsa alla Bibeln och på normala.
Og i januar får vi i Søktaralt. Tog at det var forskjelligt vi fyra reglene i England ta som gjør til at jeg måtte sitte i karantene og i tog der til jeg kom ned til England. Og jeg var innelukket i noen pikke litt kamera og jeg ikke, eller jeg har jo et vindu, ja, men det var som lengt oppe og jeg følte det faktisk som jeg satt fangselig. Det var ikke så skjeg. Men jeg fikk også en kurs ur vi läste någon jammer. Så jag knappt jag hej bara inte göra så vi kunde läsa ordentligt av det som vi skulle läsa. Och så var det kommen till Jeremias. Och ja, det var så inte tungt att läsa profeterna. Tog jag att det så redan om dom och om ja, hur längt ut i Israel och allt möjligt. Och det är bara inte tungt. Bortsett från man kommer till 17 kapitlen här man hör om lyftene från Gode till Israel. Och jag så läser med en person av Jeremias och kom så till Jeremias 33. Och jag läste kapitlen Jeremias 33 och det var allt som man säger som vanligt. Men så kom jag till vers 15. Och det ser snett ut att förklara en sort upplevelse, men det har tattaste är närkant jag kom på att vetchen runt om mig har fysiskt rist. Det följs det synd som en hjärtsholte utan att det var en hjärtsholte. Och jag måste faktiskt stega upp och orientera mig sen hur vad sker här eller så sant. Men det enda som hände det var att detta talar är så rädda stärsselmun. Jeremias 3:15. Jag har hört att 20,000 gånger. Det har tidsikrøysene. Men her stender at taimon døvon og at harre tog skal det lete veksa David opp rattvis en kvist. Han skal gjøre ratt og rattvis i landen om. At taimon døvon skal Jota være frelst og Jerusalem byggva trygt. Og hekta er navnet og det skal være røpt vi. Herren rattvis jokkara. Tog så sier Herren aldri skal vanta mevor av 8 Davids til å sita og hasat i Israels. Og av 8 hinna levitiske presta skal aldri fattas mevor for i Asjon Moine som ber fram brenneoffer, brenner matoffer og ber fram slateroffer. Atlar det. Hatt at hela er så reella størstmunn. Og det passar så løs at vi hadde akkurat haft om tar levitiske prestene og sånt her. Jag vet inte vad tid tog som att det tog som tar levitiska prästerna, men jag har alltid så här firmar en sån med sån kvinnklän och han sänder in i en sån tempelgarde och ett eller annat och röjkor och ett eller annat. Men det var ett ofantligt skit i arbete Røddin. Tar offra 4 syndene til øtten førsten. Og det var blå allan dagen. Og tar skuld til å gjøre det rett. Og det var ekstremt strave. Men tar måtte gjøre det. For jeg følte skuld for å rett først i for gode. Og da taler jeg så rett størstmål heter her at her sier i vers 18 av 8 hinna levitiske prester skal aldri fattas mever for i Asjon Moine som ber fram brenneoffer, brenner matoffer og ber fram slateroffer. Og så understryker han til aller sørst atler det. Ja. Og det var så reella størst opplevelse for meg. Tog at God åpenberer i firmer en affär mer av hver han og hva han gjør for meg og for åkken ødel.
Ja. Og det så godt at vi kunne lese disse skriftbrottene som vi da har hørt flere tusen før. Jeg har alltid hørt at det veldig ofte av påsken og allt möjligt. Man hör att det är en sort som kommer åter och åter. Jag har alltid att jag får bara ända vid att läsa vad det pratar om åter. Och jag tror att det kommer till att lusta eller fyllkört av vad vi. Jeremias 33:15. Att heimon dövon och att hörre tog skall det lätta växa David i upprättvis som kvist. Han ska göra rätt och rättvis i landen. At heimon døvon skal Juda være frelst, og Jerusalem bygva trygt. Og hekte navnet, og det skal være røpt vi. Herren, rettvis i okkara. Tui, så sier Herren, aldri skal vanta med vår av at Davids til å sitte i haset i Israels. Og av at hina levitiske presta skal aldri fattas med vår for i Arsjan Moine, som ber fram brenneoffer, brennemætoffer, og ber fram slatroffer. Atlar det. Amen. Ja, takk for bytene. Arren vi får enda møte, så får vi det synge nærmest sammen. Så, ja, velkommen å reise dere opp. Takk av lampeverdet til. To krossens pøyn og bær Atla møyna synd og skam Og i kærleika Hei nøye døyra bær Kærleiken og måldur Alt du gavst at frelsa meg Rensa våre stande her Du lyfte Fire kjøving vogn og fri Lampe verdes deg Tron og sidoran Krøyndur vi har jordur Og sigur vonnen Høgt slitur Jesus sommer god To himmels sommer krossfestor Lampen verdet deg Lampen verdet deg Jesus etter takken At du krossens bøyn og fær Atla møyna synd og skam Og i kærleika Ein nøye døyra bær Kærleiken og Du gavst at frelsa meg
Herre, komme god, må du forbedre fram, og alt mot liv skal haga seg til tog, men trær til tog god, tambonen fan og i tær, endur nå kjærne. Herre, komme god, må du forbedre fram, og alt mot liv skal hagas her til tog, men kjær til tog god, tambonen fan og i tær, endur nå kjærne. Nu du frelste meg til domen tatt av det, og du åpna jeg vet du liv til deg, kan en narskast her i dag. Du åpna jeg vet du liv til deg,
teg Og alt du gjør til jeg vil prøysa teg Du gjør du frelste med til domen tøst av teg Og du åpner jeg og vet du vet til deg Kan en narskast her i dag Ja, så har vi ett tvarsmanger etter. Og jeg som bare lyser til at bønnerommet er her i jorden. Så om vi har spurningar, eller mokkors, eller bare vil at han skal be for dikken, eller om du vil be sammen med okron, så kommer det alt for i jorden her. Her er det folk. Så tager vi tvarsmanger til at. Og den første er bojet der. Jeg vet ikke også om du kan skøyre det ved 4 vers. Og jeg har skjermen. Her. Og det er bare største sannsyn som er nå. Det handler om faktisk bare Jesus og det. Og det er det som vi er fremme i kveld. Det som jeg bedre til å si om er at Jesus, at han elsker oss. Og han vil være okkara viner, ikke bare okkara billett til hemmas, men okkara viner og hjørne. Og jeg husker det verset, da sier det faktisk rettelig godt, hvordan bra som vi er fremme i kveld, og hva det snur seg om. Krossren, og det er en utve, han der hever veit, han golde hever alt, han golde hever alt er avgreit, og alt som tryggva navn han sa, til honom er et byggva tja. At det er alt. Han golde hever alt er avgreit. Det var ikke vi kunne gjøre, vi kan røyne det som vilja, for at komme kjenne Jesus, for å være frelst, men vi kunne ikke gjøre noe. Han hever gold i alt, det er faktisk bare ikke åkne å komme til Jesus, og trykva han, og han deger opp mot råkken. Så takk at hver sann kjærk 30 kveld, og det her stinker vi å se om Jesus. Ur djupen om ein bønleis rød Og i myskren råpar ytla stød Herre bønne bie til Men nøye vui så gløy meg med Om du mer myntist kvørja synd Så tar det spørsmål beina kledd Men du vi nøye møkte mer Vi fire giving løstor vær Boje etter tær, boje etter tær Og du dår eloidia Boje etter tær, reina etter tær Som og stilt, tær kviler tjar Kom tøyna våmpik herramma Og i frels og hans tær styrke fann Han sikrar jeg og jeg vil vann I glömmet om du sikra kan Boje etter tær, boje etter tær Og du dår eloidia Boje etter tær, reina etter tær Som og stilt, der kviler tjar Ein ut ved han der hever vart Han golde hever alt av greit
Og at som tryggva navn han sa, til jævligt honom bygga tja. Vi tar vers 1 chat. Nei, lut vi han der hevur var. Han gode hevur alt av grai. Og at som tryggva navn han sa, til jævligt honom bygga tja. Og at som tryggva navn han sa, til jævligt honom bygga tja. Og du går bøyer etter deg, regna etter deg, som sted, takk bøyer kjær. Bøyer etter deg, og du går bøyer etter deg, regna etter deg, som sted, takk bøyer kjær. Han gava stor og Jesus säger given. Ta himmel gav till största giver. Han min glädje att vi sig och frior. Min kärlek han frälser santa ber. Jag nån allt, muy våner regna Jesus. Han både löjve honom djeva vid. Ta himmels och kars, he vill konjera här stiske. Men Kristus i mig. Ta nåtten myrker skal ikke hjärta. Tog allt och trygg vår han vår kraft. Och i veitlega han kjemur mer til hjälpar. Vi syne steg til løser upp mot jag donna min hine vi med veja och i djupsta delen lager tatt att säg ta så långt under liv och sior vunnen inte men Kristus i mig. Det steg, ta lagna min Maria. Tog ramp i björk, tog brysor golden med. Vi blåe sol, hon skuldar brav och sida. Han dig
så skal jeg rom. Jeg kommer av mal ikke, men Kristus Ja, så kommer jeg på alt for enda. Ja, skal enda ut bønn. Gå god, vi tar deg for det som kommer fram her i kvöld, og jeg beder om at det skal være sikning til åkken, gå god. Jeg beder om at det skal være i kvöld nå er og den morgen. I tog navn. Amen. Yes, så er det omkring løsninger. Det er vel morgen. Først, ja. Jeg kan få det fram her. Her. Det er en kafé her bort her. I halvdød oppi høttene, synes jeg faktisk. Ja, oppi høttene. Her er det vafler og spøl. Så ja, ordentlig hyggelig. Så er det vi. Og så er det 18 år til å være et møte som man kallar møte for ødel atterlig. Og så klokken 6 er det en sangløte, og så er ungdomsmøte etter klokken 1:23. Og så er det som gjør inn. Halvda kommer opp på jobben her. Yes. David og Miriam klett bjør inn, og jeg fikk på om at jeg skulle si at man kan såna hver det bygg, så får man akkurat videre hver det. Til det kom bygda folk. Og kom bygda folk. Ja, takk for kveld.